Å flytte en stor avgjørelse. Forlate noe du har uten å vite helt sikkert hva du får. Den ene dagen tenker du på hva du har i kjøleskapet, og den neste dagen tenker du på hva som henger på kjøleskapet. Det de små øyeblikkene som de største. Trygghet. Måles ikke i kvadratmeter og parkett. Kan vi garantere et perfekt liv? Selvfølgelig ikke. Men vi kan legge til rette for at du velger riktig, slik at du kan skape et hjem.